Hvis vi ønsker å bruke geometrien til noe fornuftig, så er kanskje lengdebegrepet det mest viktige i geometri. For med det begrepet så kan vi snakke om høyden til et hus, eller bredden, eller lengden til huset. Vi kan snakke om dybden i en innsjø, for eksempel. Dybden er en lengde fra toppen av overflaten på vannet og ned til bunnen av vannet, et eller annet sted. Eller vi kan snakke om tykkelsen til en ledning eller et rør. Der brukeren kan også tenke seg at det er en lengde, denne tykkelsen. Lengde bruker en også når en snakker om en avstand mellom byer. Her ser vi kartet over en del av Sørlandskysten med de kjente byene. Og avstanden, det kan en godt si, det er tre måter å se avstand på. Enten langs en vei, eller i luftlinje, eller direkte. Så langs veien, avstanden mellom Kristiansand og Arendal, for eksempel, langs E18, det er en viss lengde, eller hvis man ser på speedometret i bilen, så kan man se hvor langt det er, eller sjekke på nettet. I luftlinje, det er hvis du flyr fra Kjevik til, eller flyr over Kristiansand og direkte bort til Arendal, så er det kortere, for da trenger du ikke å følge alle svingene. Mens den direkte avstanden, eller distansen, det er kanskje lettere å vite hva det betyr hvis vi ser litt på et bilde eller en skisse av jordkloden. Så kan man tenke seg avstanden i luftlinje, det er hvis du beveger deg oppe på overflaten av jorda. Mens det er også avstanden i luftlinje fra Nordpolen til Sydpolen. Da må du fly langs krumninga til jorda hele veien rundt. Mens den direkte avstanden er den korteste avstanden mellom Nordpolen og Sydpolen. Men da måtte du eventuelt ha lagd en tunnel gjennom jordkloden. Og det er jo kortere. Men vanligvis så tenker vi, eller ofte så tenker vi enten langs en vei eller i luftlinje, når en tenker avstand mellom byer. I matematikken så kan vi regne på lengder. Og for å kunne gjøre det, så må en bestemme seg for en måte å måle en lengde på. Og det er en lang og komplisert historie på hvordan en gjorde det. Vi kan se på noen av de gamle målenhetene som vi brukte i Norge for en god del år siden. Det er noen av de ordene her som kanskje er kjent, men fot og fjæringsvei, favn, alle de ordene her, det betyr et eller annet som har med lengder å gjøre. Det er klart palme kan også bety noe annet, men alle de ordene, det er lengder. Skal ikke gå inn på hvor langt det er egentlig. Men et veldig stort problem etter hvert var at hvert land hadde sine egne fot og sine egne tommer. Og det var litt vanskelig når folk skulle handle med hverandre. Så kunne det være veldig upraktisk å måtte regne om fra norsk fot til svensk fot hver gang en skulle handle. Og ikke nok med det, men det kunne jo hende at det var forskjellige fot innenfor samme land. Og i tillegg så gjorde en ofte, ikke ofte da, men av og til i årets løp så endret en hvor mye, hvor langt en fot skulle være. En litt artig detalj kanskje det er at før i tiden så var det veldig mye eksport av tømmer fra Norge til England. Og da hadde de det norske tomme målet. Det var litt grann lenger enn det engelske, med vilje, fordi når tømmeret tørka på veien ned fra Norge til England,
så hadde tømmeret skrumpa så mye at det var like mange tommer i England som i Norge. Men som sagt, det her var veldig tungvint å bruke alle de systemene, og folk lurte hverandre også. Med at den ene foten var lengre enn den andre, så kunne de lure hverandre med handel. I forbindelse med den franske revolusjonen så bestemte noen seg der for å lage et nytt system som skulle være felles for alle, som ikke var avhengig av en fot eller bredden på en tomme, men som skulle være noe som gjaldt for alle på hele jorda. Og det de gjorde da, det var å si at nei, nå vil vi ikke bruke fot og tomme og palmevele og skrupel lenger, men vi skal lage noe som heter 1 meter. Eller meteren. Og meteren, det var rett og slett avstanden i luftlinje fra Nordpolen og ned til ekvator, delt på 10 millioner. Så det her er en ganske lenge siden fransk revolusjon, det var på slutten av 1700-tallet, men den gangen så hadde de ganske god peiling på hvor langt det var fra Nordpolen til ekvator. Og den tok de utgangspunkt i, for det er jo noe som er felles for alle på jorda, at den avstanden, den måler en bit av jorda. Og så delte en den på 10 millioner, bare for å ta et greit tall. Og det var den meteren som de hadde i utgangspunktet. Hvis dere ser på en meterstokk i dag, eller en, kanskje den meterlinealen på tavla, så er den 1/10 millionedel av avstand fra Nordpolen til ekvator. Det som jeg sa nå, det er ikke egentlig helt sant, for de har endret litt på definisjonen på hva 1 meter er, men det er cirka riktig. Hvis dere leser litt fysikk, så er det en litt annen definisjon av hva 1 meter betyr. Men 1 meter skulle en da bruke for alt mulig, men det var kanskje upraktisk å bruke meter for alt mulig, så da delte en den meteren inn i forskjellige lengder til forskjellig bruk. Så la oss se litt på det. Nå kommer det fram en tabell som ser litt rotet ut, kanskje, eller det er litt vanskelig å skjønne med en gang. Men den betyr, eller jeg skal prøve å forklare det her, alt som er på samme linje her, det betyr den samme lengden. 1 meter, det har vi her, siden vi er i meterkolonnen, og det er det samme som 10 desimeter. Det er hvis vi skal måle noe, eller snakke om noe som er litt mindre enn 1 meter, så kan vi kanskje snakke om hvor mange desimeter det er. Et annet mål, det er centimeter. Og her ser vi at 100 centimeter, det er det samme som 1 meter, for det er på samme linje. Og så har vi millimeter, som er, ja, det er 1000 millimeter i 1 meter. Og hvis vi skal måle noe som er mye mindre enn det igjen, så kan vi bruke mikrometer. Der ser vi at det er 1 million mikrometer i 1 meter. Kilometer har vel de fleste hørt om. Det er sånn at det er, hvis vi går ned på den linja under, så ser vi at 1000 meter, det er det samme som 1 kilometer. Og mil er sånn at 1 mil, det er 10 kilometer. Så ja, det er mange måter å bruke den tabellen her på. Men det som jeg må huske på, det er at alle de tallene som står på samme linje, det betyr den samme lengden, men det er uttrykt i forskjellige måleenheter. Så 1 mikrometer er det samme som 0,00000001 mil. Hvis det er ønskelig å uttrykke mikrometer som mil. Men selvfølgelig, noe av det som er viktig i det her, er at en bør bruke og velge en passende
måleenhet. Hvis vi ser for eksempel på bredden til en ulltråd, hvis vi ser på en ulltråd i mikroskop, så måler vi den bredden på den, eller tykkelsen på den, og den er ca. 10 mikrometer. Da er det greit å bruke mikrometer som benevning, og ikke meter for eksempel. Det er litt dumt, for da må vi bruke så mange nuller, 0,00001 meter, at det er bredden på en ulltråd. Et annet eksempel er avstanden mellom Kristiansand og Arendal langs veien, eller langs E18. Det så jeg på nettet var 67,6 kilometer. Da er det greit å bruke kilometer. At den ikke uttrykker det som millimeter, for eksempel. Da blir det veldig mange siffer å skrive. Den kunne også brukt mil her, selvfølgelig. 6,76 mil. Det som er viktig å kunne, det er å legge sammen lengder som kanskje til og med er uttrykt i forskjellige målenheter. Så ja, nå har jeg gått litt langt ned og vist litt av løsningen, men la meg gå litt tilbake. La oss si at vi har en sånn oppgave. 42 cm pluss 112 mm pluss 2,03 meter. Og oppgaven er å skrive det som desimeter. For å kunne gjøre det, så må vi regne om alle de dellengdene til desimeter. Og så kan vi legge sammen de tallene. Så hvis vi går ned et hakk til, så ser vi at 42 cm, det er det samme som 4,2 desimeter. Og hvorfor det? Jo, la oss se om vi kan få hjelp av tabellen til å forstå hvorfor det er sånn. Centimeter har vi her. Skal vi se. 10 centimeter i 1 desimeter. Så hvis vi ganger, ja, vi kan kanskje gange 10 med 4,2, da får vi 42 her. Ganger vi dette tallet her med 4,2, så får vi 4,2. Kanskje en rar måte å forklare det på, men vi ser at centimeter-tallet er 10 ganger større enn decimeter-tallet. En annen måte å si det på er at decimeter-tallet er en tidel av centimeter-tallet. Det vil si at når vi går fra centimeter til decimeter, så kan vi dele på 10. Så lenge vi er nøye med å bytte ut benevninger fra centimeter til decimeter. Så 42 centimeter. Vi går fra centimeter til decimeter. Da deler vi på 10 for å få 4,2. Men da må vi også skrive da decimeter. Sånn at 42 centimeter det er den samme lengden som 4,2 decimeter. Og noe lignende kan vi gjøre her med millimeter, 112 millimeter. Vi skal skrive det som desimeter. La oss se her oppe. 1 millimeter er det samme som 0,01 desimeter. Det vil si at når vi går fra millimeter til desimeter, så må vi dele på 100. Og 112 delt på 100, det er 1,12. Så det, jeg pleier å tenke sånn at det er flytt. Jeg kan flytte komma. Her står det 112, ja, 0 kanskje, 112. Så flytter jeg komma to plasser til venstre. Det er det samme som deler på 100. Og 2,03 meter, det er 20,3 decimeter, fordi det er 10 decimeter i hver meter. Så jeg må gange med 10. Så nå skal jeg gå fra meter til decimeter. Da ser jeg at 1 meter det er 10 decimeter, da må jeg gange med 10. Så det er en viktig ting som er viktig å øve på, det er å regne riktig vei. Ja, tenke igjennom, og så vite forskjellen på alle de forskjellige benevningene, og vite, ja, når skal jeg gange med 10, eller når skal jeg dele med 100, hvilken vei skal jeg gå. Og når en har funnet samme benevning på alle de lengdene,
så kan en bare konsentrere seg om de tallene og legge sammen de. Og kanskje det nå er greit å skrive de under hverandre. Det har jeg gjort her. Så vi har 4,2 desimeter pluss 1,12 desimeter pluss 20,3. Og da får vi 25,62 desimeter.